Hipp hipp hurra! Hipp hipp hurra! Ja, nå er det snart 17. mai, og jeg øver meg på å rope hurra, og synge nasjonalsangen, og vifte med flagget. Ja, kanskje du gjør det også? Øver deg altså? Ja. Har dere forresten tenkt over at flagget, det er ganske fint? Det er fine farger, og så er det et kors. Den gangen da de skulle bestemme hvilket flagg Norge skulle ha, så var det nesten en slags tegnekonkurranse. Og med i den konkurransen var det faktisk en som kom fra Ås. Ja, han het Christian Magnus Falsen. Han har dere kanskje hørt om. Vil dere se forslaget hans? Ja, for han vant ikke, altså. Skal vi se. Oi. Her. Det var forslaget hans. Ja, det var kult det også. Men det ble ikke det, altså. Nei. Så, det var en som het Fredrik Mentzer, tror jeg var. Ja, som vant. Men dere, nå har jeg lyst å presentere dagens gjest. Ja, da må vi telle til tre. En, to, tre. Ha, lille sau. Ja, vet dere, nå skal dere få høre fortellingen om lille sau. Det var en gang en god gjeter som hadde akkurat 100 sauer. Han kjente alle sammen og telte dem hver morgen og hver kveld. En kveld telte han 97, 98, 99. Oi, han må ha telt feil. Han telte om igjen. Men fremdeles var det bare 99. Gjeteren ble veldig bekymret. Kanskje lille sau var i fare. Han lette høyt oppe, men der var det ingen lille sau. Han lette langt nede, men der var det heller ingen lille sau. Gjeteren lette i buska og kratt, men ingenting. Bæ! Bæ! Plutselig hørte gjeteren en lyd. Lille sau! Endelig fant han sauen som hadde gått seg vill. Den glade gjeteren bar lille sau forsiktig hjem. Lille sau, du gikk deg bort, du. Ja, åh, det var jammen bra at gjeteren fant deg igjen. Kanskje lille sau tenkte at det var frihet å stikke av og sjekke ut verden på egen hånd. Ja. Men så tror jeg han skjønte at det var egentlig hos gjeteren at det var frihet. Der ble han passet på og fikk nok mat og hadde det bra. Ja, og sånn som den gode gjeteren er, sånn er Gud også. Han vil at vi skal ha det bra. Ja, men dere, nå har jeg hengt opp 17. mai-flagget mitt her. Og så vil jeg øve videre på hurrarop og 17. mai-sanger. Og så må jeg finne fram finstasen. Ja, det skal kanskje du også. Og så må du love meg en ting. Og det er å spise masse is. Ok? Ja, nå må jeg dra. Ha det bra! Hurra! Hipp hipp hurra! Hipp hipp hurra!